det som er litt trasig, det er at jeg har sagt opp jobben min. Folk tror de skulle pensjonere meg, men tanken var å begynne en ny karriere i Lågmann Oltans. Jeg bestemte meg i kveld. Jeg har fått med meg en gitarist, som en kan godt si er kanskje det beste til han Ronny Littekrød. Han Elg, Terje Rypdal, Sigbjørn Beinholt Osa, Egil Tussebekken. Alt dette her er en Sigmund. Så vi har bestemt oss for å starte en egen gruppe og ta opp kampen mot seg her, Karen. Og i formiddag så snekret vi ihop en låt. Tenkte det greit at publikum kan få høre litt om hva sjangeren vi satser på. Det er klart, nå er det ikke så mye noter jeg sånn for å se oppover. Jeg vet ikke hvor mange noter det er der en har C, D, E, F, G. Ja. Så, men det er en helt ny sang som Sigmund og jeg skrev både tekst og melodi på. Så for at det skal på en måte få høre litt hvordan vi tenker å satse, så tek vi og dreg en låt. Du ser han hver dag for han bor her i gården, og hans hjem er et slott, og i slottstrappen står for å lytte, eller fortelle, eller se. Om herre Hansen var full eller syk da han falt, det vet han, for han har øynene spredt overalt et sted. Han var en leieboer i en leilighetsgård, han visste hvem som kom og hvorfor han når. Han hadde hørt det fanns en verden et sted utenfor, langt borte over gaten et sted. Hver morgen når han våkner for han slår blokken frem, han har tøflene parat og stikker føttene i dem, så lettes vinduet ut mot verden og han roper ut. Hallo, fru Myr, har du hørt, og fru Myr, har du sett? Og fru Hansen visste de, det er fantastisk rett og slett hva han vet. Han er en leieboer i en leilighetsgård, han vet hvem som kommer og hvorfor de går. Han har hørt det finnes en verden et sted utenfor, langt borte over gaten et sted. Ingen vet hvor han kom fra, ingen vet hvem han er. Ingen vet hva han gjør når han ikke er her. Ingen vet om han noensinne har gått ut. Han var en slåbrukket partufler og en merkelig mann, og det ble stille i gaten den dagen da man bar ham ut. Han var en leieboer i en leilighetsgård, han visste hvem som kom og hvorfor det går. Nå bar de henne ut gjennom en leiegårdsport, langt over gaten og bort, oh yeah. Langt over gaten og bort, oh yeah. Langt over gaten og bort.
står ikke skrevet, men jeg håper Vestnes Avisa vil skrive om oss. Jeg ser hverken Edmund Merkel eller gamle Ole Foss. Så Sigmund, vi trør nok til. Det er ingenting å være redd for.